infernal. Flatbygdene. Det var sånn det begynte, Larvågan. Ja, det var 6 år siden, Terje. Da heter Bajars. Ja. Nå heter det Vaselina Bilopphøggers, og du er hjertelig velkommen som gjest i denne utgaven av Video Zigzag. Takk for det, ja. Hovedrolleinnehaver med videoer under armen. Ja, nå er det jo for det meste bleke muskler der, da. Nå. Ja, det ser ikke så ille ut etter tur innom sminkedamene våre. Ja. Bilopphøggeriets plass i norsk underholdningsliv, Eldar. Er det sant at det virkelig finnes et bilopphøggeri? Ja da, det finnes bilopphøggeri. Trommeslageren vår er bilopphøgger. Han var da bussjåfør i det bandet som vi så nå. Og så hadde vi husorkester da, og ja, den jula som kom rett etter fjernsynsopptaket der. Og da var det jo slik at noen av medlemmene var militær, og noen var borte og slik, og så var det høggeren da som måtte spille trommer. Og da måtte vi legge om stilen litt da, for å få i noe som passte hen litt bedre. Og da var det jo som vi begynte med Vaselina. Og så gikk det ikke bedre enn at det ble mer eller mindre tvangspåmeldt i NM i rock? Ja, vi deltok jo med Bajars i NM i rock. Det var i 79. Og så var det så morsomt det greien der at vi tenkte det hadde vært show å være med året etter. Og da meldte jeg på Vaselina da. Eneste jeg visste var det at det var bilopphøggeri Pølsen som skulle være trommeslager. Derfor så ble det da Vaselina bilopphøggers. Men da ble vi uplassert. Det gikk ikke så bra. Det gikk vel bra, men folk skjønte litt helt hva som skjedde da. For vi kom på scenen rett etter Kids. De avsluttet med denne forelska i læreren, og så kom vi rett på etterpå. Da hadde bilopphøggeren visper i stedet for i trommestikker, og så hadde en 7 watt tetralforsterker, og så da åtte vi med Bopalula. Da ble det helt stille i sal. I det hele tatt, hverken repertoaret eller lydnivå var helt på nivå med det de ventet seg. Nei, det var ikke det. Men jubel kom etter hvert. Thank you.
slik hun lå der uten BH på knen. Smurt inn med krem på sine sølvblanke ben. Men se, lå på magen bak en sten. Come and go for new evil. The dog is some hammer with the glory.